Vi är på men du glömde att komma hit. Var det Lövdal så det heter? Lövvall. Lövvall här. Ja. Och Terje Berg, du står och signerar äkta vinylplatta till mig här, men du är också tegnare. Vad är det du har tegnat bakpå här? Jag har tegnat ett gäng som kallade sig för Paletten Kunstnerkoloni. Och det blev stiftat i 1890 och de fick lån kan du si, ett fjøs, ett litet hus hos en bonde ute på Hernes där flygplatsen ligger nu. Okej. Okay. Så det var ett gäng då och jag tror Otto Sinding, en av de kända lofotmalarna, var inne om där. Ja. Och hang lite ut i land med de andra. Och var de kom ifrån, de kunstnerne? Nej, de kom ifrån Nord-Norge. Okay. För det mesta. Så det är en det är väl en bodekunstner som heter Alexander Jørgensen. Blant annet da. Så Og levde de av kunsten der ute? Det tror jeg faktisk de gjorde. Og noen av dem hadde studert kunst. Og så reiste de tilbake til Nord-Norge for å male natur. Selvfølgelig med et ønske om å få det solgt, ikke sant? Kanskje til europeiske hoff og sånne ting. Det har noe sånn eventyrlig over seg. Ja, absolutt. Den tiden der. Og det er ikke fjellhørt om seg, det er børåstinger. Ja, så det her er sånn som jeg innbiller meg at det så ut. Så. Ja, for den fjøsen eksisterer ikke lenger. Jeg tror faktisk den fjøsen der som jeg tegnet, det er sannsynligvis den fjøsen som står i Bodersjø nå, som ble flyttet når flyplassen kom. Så, altså, akkurat den kolonien, jeg tror den ligger på militært område nå, rett og slett. Så da drev de jo holdt på å drake vin, og kanskje de røyka opium, hvem vet, jo sikkert litt sånn orientalsk orientert på den tiden der. Og så malet de landskapsmalerier. De sto ute og... Ja, så det var helt utrolig å kunne reise tilbake i tiden. Ja. Og hengte noe med dem, det hadde vært noe. Og så har du med Kari Bremnes. Ja, det er flere som har kommentert at det ligner på Kari Bremnes. Hvorfor ikke? Ja, men er det en person du har tenkt på her? Nei, altså jeg har bare gått inn på gamle Nordland, så jeg har funnet et foto, ikke sant? Et gammelt foto, og så har jeg tegnet litt. Sånn. Ja. Mm. Bra. Stilig.